Hvis du skulle valgt på nytt, hva ville du valgt da? Det er et spørsmål jeg stiller meg selv minst et par ganger i året, og det handler ikke om at jeg vurderer å starte helt på nytt, men rett og slett fordi jeg liker å ha en sånn halvårs-check-in med meg selv, rett og slett. Det handler bare om å stoppe litt opp og bare ha en sånn kalibrere kursen litt grann, og bare tenke litt over, er jeg nå egentlig på vei dit jeg ønsker å gå, eller begynner jeg å miste kursen litt? Og sommeren er en sånn naturlig tid for en sånn check-in. Rett og slett bare før høsten starter. Vi er halvveis i året. Den andre halvdelen er jo da rundt nyttår, som fungerer veldig bra for min del i hvert fall. Kanskje for deg også. Og det handler om det før høsten er i gang igjen. Før kalenderen bare fylles opp, og du bare fortsetter i det samme sporet, fordi det er så fort gjort at vi bare blir gående i det samme. Vi har noen tanker og ønsker og håp og drømmer, men så rekker vi kanskje aldri å gjøre noe særlig ut av de, fordi hverdagen bare spiser oss litt. Den tar oss, arbeidshverdagen, og så har et halvt år gått, og plutselig har et helt år gått, og så har vi ikke kommet noe særlig lengre. Så derfor så har jeg en sånn check-in hvert halvår, og kanskje det er også noe som kan være veldig nyttig for deg også. Så i den check-in her, så er det et spørsmål som jeg da egentlig bare stadig vender tilbake til, og det er, hvis jeg skulle valgt på nytt, hva ville jeg valgt da? Og grunnen til jeg liker det spørsmålet er at et annet spørsmål som jeg også egentlig liker, men i en annen kontekst, det er om er jeg der jeg vil være? Men hvis jeg spør her i den check-in, er jeg der jeg vil være, så kan svaret fort bli litt sånn tungt. Særlig hvis svaret er nei, eller kanskje ikke. Og det gjør da, som jeg har oppdaget selv, er at jeg kan da føle at jeg er litt sånn stuck, at jeg blir litt låst, og litt sånn, ok, men hva skal jeg gjøre med det da, når jeg ikke er der jeg vil? Det blir veldig fokusert i nåtid, og at jeg ikke har fått til noe. Men når vi vinkler det mer som hva jeg ville valgt hvis jeg skulle valgt på nytt, så åpner det opp noe litt nytt i oss. Vi får mer tilgang til litt sånn den drømmende delen av oss, og det handler mer om håp, og ikke minst det aktiverer litt mer den kreative delen av deg, rett og slett. Fordi da handler det jo ikke bare om hvor jeg er, eller hvor du er. Det handler om retning hvor vi er på vei. Det gir deg en liten sånn ledestjerne å gå etter, en liten sånn North Star. Og du, det gjør det også enklere å drømme litt, og bare det å våge å være ærlig med deg selv. Som noen ganger kan være veldig vanskelig, fordi når vi først har sett på den andre siden, hva er det vi egentlig vil? Ja, da er det vanskelig å ikke legge merke til det i hverdagen. Og så er det noe med det å bare våge å spørre, ja, hva er det jeg egentlig vil? Og bare stoppe opp og virkelig bare kjenne på den. Og hva er det jeg kunne tenke meg videre nå? Og her er et viktig poeng. Det trenger ikke å være ett perfekt svar på det. Det kan være 2, eller det kan være 3. Det kan være flere mulige svar. Og det er hele greia. Fordi for meg så kan for eksempel ett av svarene akkurat nå være at ja, jeg satt ute og drakk kaffe her en dag, og så bare tenkte jeg på det spørsmålet. Hvis jeg skulle valgt på nytt, så bare dukket det opp. Jeg skulle egentlig ønske at jeg bare hadde utdannet meg til psykolog back then. Men jeg gjorde jo ikke det. Og du, det er ikke da noe sånn anger eller noe sånn, hvorfor gjorde jeg ikke det? Men mer sånn, det her var et ærlig svar som dukket opp. Og så kan jeg ta stilling til, ok, men er det noe jeg ønsker å gjøre noe med nå? Fordi det er aldri for sent å leve drømmene dine. Men så handler det om at jeg har lyst til å se litt realistisk på det også. For hvis jeg skulle bli psykolog i Norge, ja, så må jeg faktisk gå tilbake på skolebenken i en god del år. For det er en ganske lang vei å komme dit. Det krever masse tid og innsats og energi, og kanskje inntekten må gå ned, og kanskje jeg må offre andre ting.
blant annet kanskje det ikke blir like enkelt å holde på med meningsfulljobb.no og podcasten, og du, da tenker jeg, det er kanskje ikke verdt det akkurat nå, eller bare for å si det rett ut, det er ikke verdt det akkurat nå, der hvor jeg er, fordi det er det neste spørsmålet. Er den innsatsen da egentlig verdt det, og er den totalpakka rundt det egentlig verdt det? Og akkurat der jeg er nå i livet, så er svaret på det nei. Men det er like fullt en sånn drøm som dukket opp der, som jeg tar på alvor. Og det er nettopp også det som er nyttig med en sånn check-in en gang i halvåret. Fordi noen ganger så oppdager du at det du drømmer om og håper på, faktisk kan være verdt å gå for, mens andre ganger så oppdager du at kanskje det ikke er det, eller at det du ønsker deg, litt sånn på overflaten, ikke nødvendigvis er hele yrkestittelen, for eksempel, men kanskje det handler om noe innhold i den. Så for min del, kanskje det ikke handler om å bli psykolog, kanskje det handler mer om å få enda mer dybde i det jeg allerede gjør, eller kanskje jeg bare trenger litt mer inspirerende påfyll, eller nettverk rundt meg. Det kan handle om litt andre ting. Og et annet svar som dukket opp, bare for å illustrere at det er ikke bare ett svar som dukker opp. Det andre svaret, det var undervisning. For jeg er veldig glad i undervisning i ulike typer former, og jeg har jobbet på universiteter og høyskoler tidligere, og det er noe jeg kjenner at det har jeg lyst til å ta inn igjen i livet mitt, og ha enda mer av fremover. Så hvis jeg skulle valgt på nytt, så er kanskje ikke svaret nødvendigvis at jeg må begynne helt på nytt. That's not the point. Men at her så vil du finne noen sånne små hint om hvor du må bevege deg for å komme litt nærmere det som faktisk gir deg energi. Og da handler det litt om sånn, hva er det jeg sier ja til? Hva er det jeg sier nei til? Hva bruker jeg tiden min på? Hva ønsker jeg å bruke tiden min på? Og hva er det jeg ønsker å bygge videre nå? Og og en sånn viktig ting, hva er det jeg vil legge bak meg nå? Hva er det greit at jeg tenker at jeg er ferdig med nå? Det trenger jeg ikke å ta med meg videre. Og når du har funnet et sånn mulig svar på det spørsmålet, hvis jeg skulle valgt på nytt, hva ville jeg valgt da? Så er det sånn del 2 av det. Da kan du stille det neste spørsmålet, nemlig hvor langt unna er jeg det i dag? Hva er avstanden mellom livet jeg lever nå og det jeg egentlig ville valgt, hvis jeg skulle valgt på nytt? Er den avstanden liten? Da handler det kanskje bare om noen små justeringer. Og er avstanden kanskje stor? Ja, da er det litt mer sånn som jeg har vært inne på, og tenke litt rundt hvor lang tid vil det ta for meg da å lukke det gapet, og hvilke konsekvenser vil det ha? Er jeg villig til å gå den veien? For noen drømmer krever kanskje flere år med innsats, andre krever bare at du begynner å ta det litt mer på alvor, rett og slett, og bare begynne å lytte til deg selv og ta det på alvor. Og det er kanskje det viktigste her. At du må ikke endre alt. Men det at du bare tør å være ærlig nok til å se den retningen, akkurat som jeg måtte være, eller tørre å våge å være ærlig nok til at nå har jeg gått rundt og jeg har ikke tørt å lage en podcast i mange år, nå er det på tide å gjøre det. Da jeg gjorde det for sånn cirka 1,5 år siden, det var akkurat den prosessen her det var. Så kanskje det her er sommerens lille oppgave, både for meg, men også for deg som lytter til podcasten. Bare sett deg en halvtime, ta deg en god kopp kaffe, te eller noe annet du liker å drikke, eller gå en tur. Bare ha en liten check-in med deg selv. Og det er ikke for å dømme livet ditt, eller tenke på alt det du ikke har gjort, eller fått gjort, eller fått til, men det er for å kalibrere kursen, rett og slett. Og begynn da med det enkle spørsmålet. Hvis du skulle valgt på nytt, hva ville du valgt da? Og kanskje et lite oppfølgingsspørsmål. Hva er et lite steg som du kan ta for å komme litt nærmere? Hvis du kjenner noen som trenger å høre det her, så del gjerne denne episoden her videre. Følg Jobb med mening på Apple Podcast, Spotify eller der du
hører podcast. Det setter jeg utrolig stor pris på. Og hvis du ønsker å få litt mer klarhet i hvor er det du vil videre, og hvordan kan du ta de stegene videre gjennom sommeren og inn mot høsten, så finner du meg på meningsfulljobb.no. Vi ses i neste episode.